Hvorfor er det ingen som har piddekkene? Nei, dette er USA. Der ja. Der ja. Hold den der. Kom igjen, gutter. Kom inn i bakdøra. Åssen fant dere ute der? Var det bare tilfeldig, eller har du sett? Ok, men må dere samkjøre flyginga der, eller hva er greia? To sørlendinger prøver å entre bakdøra til én sørlending, mens én østlending ser på. Det er bra. Det gjelder en veldig bra portefølje. Det er som regel ikke noe mellomting der. Det er enten eller. Har ikke glidemiddelet, da. Der, ja! Nei, da, det går fint. Det går helt fint. Nei, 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 nei! Nei, ish. Ja, skal jeg screenshare? Ok. Nei. Jeg skal ta og lagre klippet. Nei, nei. Og dette her er så jævlig skadeskutt, altså. Men bilen lever. Nei, det gjør den ikke. Ok, da skal jeg ta og legge ut dette her, altså.